Heisa, folkens. Velkommen tilbake til min kanal. Jeg er Kaptein Hook, og i dag tenkte jeg skulle spille litt Hide and Seek. Det er første gang jeg prøver det. Eller, jeg prøver en liten start ut, men da døver jeg ganske fort. Jeg tenker bare å hoppe rett inn i runden, egentlig. Da snakkes vi, da. Ja, da er vi i runden. Jeg har tydeligvis en workbench, eller crafting table, da. Som det heter, som vi sier. Eller arbeidsbenk på godt norsk. Det er en god plass å gjemme seg her, da. Det er alle gjemmer seg borti der, men... Det er kanskje en av oss her, det går an å gjemme seg. Skal vi gjemme oss her, se om noen som finnes. Håper ikke noen som finner meg. For det er 21 seekers. Nei, hiders og en seeker. To seeker. Ja. Vi synes vi klarer det ganske bra. Bare ikke om den kommer og dreper meg nå. Det er en seeker. Jeg synes det er en ganske bra plass, egentlig. Sånn, egentlig. Ja. Det var hvor det blomster på det. Egentlig er det ganske rart spill, men det er ganske artig, ja. Jeg tror nesten aldri jeg prøvde det. Det så hvert fart ut. Virket ganske artig forrige gang. Ja, prøvde det. Som var for 10 minutter, ja. 4 seekers. Ja, det går unna. 16 hiders. Og 234 sekunder igjen. 39. 226. Nei, faen. Kan jeg ikke telle engang? What? Hvorfor? Jeg er liksom en seeker da nå. Hva er det går an å gjemme seg sånn, jeg skal ikke si. Jeg er fortsatt... Hvorfor har jeg et sverd? Hvorfor har jeg et sverd? Skjønte ikke jeg nå, jeg. Jeg er nå tydeligvis en seeker. Det står, please wait. Jeg vet noe som bare faen her, ja. Når... Jeg tenker at du tar en liten sånn... Nei, jeg vil ikke la. Så skal jeg ikke si at du tar en pause, for... Jeg tror det kommer til å bli lengre tid før vi kunne spille mer. Men hørte ikke, så bare glem det. Er det noen ingen da? Jeg kan gjøre noen. Derfor slår vi det med det, men det var ingen. Så vi kanskje går bortover her, så går vi ned, for de fleste går ned. Det er så mange seekers her. Det er 8 høyder siden. En sau, hvorfor er det en sauer? Jeg vet ikke egentlig alle mulige hider-blokkene det går an å være, men... Jeg vet ikke hva det heter for noe. Det er det bare meg, legger han i. Jeg tror de legger, eller så står de AFK. En blomster. Blomsterpotte, ja. Det går an. Fuck. De kommer seg inn her, men ikke jeg. Kanskje. Nei, jeg tror ikke de kommer seg inn her. Er det rene blomsterpotte? Jeg har en blomster i seg. Den som er blomsterpotte, liksom. Jeg vet ikke. Er det noen som er bakom meg? Slapp alt, er vi. Ingen deg. Nei, vel. Da er det bare å... Ikke være noe. 4 seekers. Hvorfor plasser jeg en kiste der? Skal det være en kiste her, da? Ja. Jeg skal sette opp dit, da. Hvis det kommer glitches opp, da, hvis det går igjen. Ja, det skal gå an. Jeg kan faktisk prøve. Se om du får til glitch, folk. Det er bugget, eller tror jeg. Jeg får til glitch, folk, på her, ja. Nei. Det gikk ikke. Det gikk bare litt, tror jeg.
Jeg ser ikke folk. Folk. Det er bare to igjen, da. 20 sekunder igjen. Nei, 30. Så feil. Så liksom det på der, i stedet for på deg. Ja, samme. Jeg har letet over hele første etasjen her, da. Nå må vi lete på andre, da. Spring nå. Det er bare 16 sekunder igjen. 12, 11, 10, 9, 8. Kom igjen, jeg vil ha den til. Jeg har drept noen. Ingen, jeg. Ja. Jeg tenker vi tar en runde til, så snakkes vi. Og da er jeg tilbake med en ny runde. Forrige runde gikk ikke så bra. Så får vi håpe at dette går litt bedre, da. Prøve å gjemme oss på noen bedre plasser. Ja da. Så bare klatre opp her. Prøve parkouren. Vi kommer ikke så langt på 4 sekunder. 3, 2, 1. Så bare nå starter vi. Hva igjen var? Kabo. Faen. Ja. Går den gjemme seg akkurat inni her? Går kanskje an. Tror ikke jeg viser så godt til. Nei. Vi får den sånn. Ja. Det er to seekers allerede. Nei, ikke en av dem. Tre seekers. Den suger til hjemme seg. Der er noen. Bi. Står jeg midt i? Ja. Jeg sier om det er så mye å se, men. Ikke. Hacker. Hva som hacker nå? Can't hack on this. Jeg tror ikke jeg går den hacka, så går den hack da. Jo, spider hack går den. Kanskje. Ikke ta meg, ikke ta meg. Åh, jeg er flink. Jeg slår den. Hva heter det? Su, su. Su, su, la nei. Su, su, la nei. Fire seekers. De er proff til hjemme, ser jeg. Knockback 1 var det. Ja. Jeg vet at seekers hit everything. Everything. Yes, everything. Adams, I see one. Hvor er det liksom ingen som ser meg, for det er så proff til hjemme, ser jeg. Der. Går det an? Sær. Hvorfor slo han ikke meg? Herregud. Ja. Det funker faktisk å gjemme seg her da. Vær så vel. Han har kommet til å drukne nå. Hvis den ikke har luft ned her da. Ja. Kanskje vi vinner runden. Det er artig det. Jeg har aldri vunnet. Det er faktisk tredje runde jeg spiller. Jeg har liksom ikke tenkt å prøve det, for det så kjedelig ut. Men det var egentlig ganske artig. Alt er rart. Kan ikke snakke om. Alt er nytt. Det var egentlig artig. Helt du spiller så mye at du går lei av det. Akkurat som Survival Games, så spiller jeg egentlig ganske mye, så jeg begynner å bli litt lei av det, for jeg vinner sånn aldri. Det kan hende. Ja da, ja. Ja da. I 4 Seekers, 17 Hiders. Vi er noe proff til hjemme, altså. Hvertfall jeg. De suger noe hardt.
De suger hardt. Him, him, him. Ja, fin hjemmeplass her. Han ville stå faktisk her og hoppe og prøvde å hoppe over meg. Men nei, det fikk han ikke. Så prøvde han ikke å slå av meg, eller? Ja da. Men Espen, klokka er så mye som og er 2:30 om natta når vi går det her. Så det begynner å bli litt sent. Det begynner å bli litt trøtt, så bør du kanskje sove snart. Det er kanskje lurt. Jeg vet at jeg skal være litt våken og opplagt til morgen. I morgen blir det en nydelig dag med fint vær. I morgen skal jeg faktisk til Molde og finne på noe. Fun, kanskje det blir 2 tur hvis det blir noe kino, vi får se. Vi får se hva som skjer. 3 Seekers bare, 17 Hunters. Jeg kan ikke, jeg bare vinner jo. Kan ikke. You suck. De suger. Seekers. Søk. Very much. Seeker, søk very much. Ha. Ja, gi. Jeg tror jeg tar en runde til, så det var ganske artig. Så snakkes vi da. Hei så folkens, da er vi tilbake en ny runde. Hei, det er folkens faktisk. Det sa han i stedet når jeg startet her da. Ja, ja. Workbench igjen. Åh, det er så kjedelig. Det er liksom så... Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Går det hjem seg? Jeg tror det er ganske dårlig, men... Det funker kanskje. Jeg får bare stå litt AFK her da. Bare ha en liten sånn commentary. Jeg er ikke så flink til det, jeg vet ikke hva jeg skal snakke om egentlig. Men det kommer en workbench. Og stille seg rett opp med meg. Og da tror de, andre enn liksom, at jeg er rett som bruker å stå her, så tar de drap han der i stedet. Ikke det smart? Jo, jo, jo. Er han her egentlig? Men får han. Her er ingen plass å gjemme seg, som en bøy. Nei, vi gjemmer seg. Akkurat en. Sånn, ja, flink. Det kommer en kiss. Kommer en kiss. Kommer en kiss. Nei! Ja, ja. Det var de ekteske oppe, liksom. Løp, nå skal... Går ikke an å ta dem, men ja. Nei, vel. Before space. Hvor er det folkene da? Er det noe her da? Ding. Nei. Jeg vet å bli lurer her da. Faktisk. Faktisk, ja. Det er ingen som... Ingen som... Nei. Kanskje nesten er lurd. Det er ingen her. Slår på alt som er, ja. Det virker som at det blir en lang episode. Episode, faktisk. En lang video. Men det får gå. Det får gå, ja. Det er bare artig å holde på med YouTube, vet du. Ja, da. Hvor den er? Hydersen, da. 4 igjen. Den bruker som regel, den er ganske god. Den som er igjen til slutten. På slutten, sånn så gjør jeg hva igjen i sted. Men det var faktisk mange, da. Da sugde den her sikkerhetsen, da. Akkurat som jeg, men jeg... Sug noe av dem.
Slår han det, han dreper. Det gikk vel ikke an det? Nei da. Det gikk ikke an. 4 sekunder igjen. 3, 5, 6, 7. What? Nei. Det var 133 igjen. 2, 1, 0. 129, 8, 7, 6. Jeg skal telle. Det var stygt. Nå har jeg kjørtet hele huset her. Jeg har ikke vært borte her. Da får jeg bare sjekke her. Går ikke den åpne? Jo. Å ja, det var sånn. Ikke her. Nei. Egentlig. Han går inn og står her. Ja, det er lett å finne da. Nei, det var ingen der. Han går ned inn til kjeller. Det er støkker nå. Nei. Ja. Og tydeligvis ferdig. Ja. Det var gen den videoen. Ja. Men vi snakkes neste video. Tusen takk for at du så på. Legg gjerne en tommel opp og en kommentar. Og del videoen. Da er du kjempesnill. Og abonner hvis du ikke har gjort det. Og gjør alt som er. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra!